Doktor Stockmann oppdager at vannet I kurbadet forurenset. Folk risikerer å bli syke. Byrådsleder og broren til Stockmann vil nødig at dette her skal komme ut I offentligheten. Kurbadet jo byens store trekkplaster og inntektskilde. Og hvor ille kan dette egentlig være? Stockmann stolt over sin oppdagelse. Og sikker på at en kompakte majoritet kommer til å støtte henne. Men der tar Stockmann feil. For når det viser seg at utgiftene for å få renset dette kurbadet vil komme fra skattebetalerne selv, så blir jo selvfølgelig motstand massiv. Folket vil ikke ha sannheten. Folket vil heller leve I en falsk illusjon.